Hei, jeg heter Bernt André Johnsen. Min tilknytning til denne bydelen, helt fra jeg var en 10 år gammel gutt, så begynte jeg i Nygårdsbataljon, og har sett hvordan denne bydelen har utviklet seg til det bedre i løpet av disse snart 60 årene. Og nå skal jeg ta dere på en liten runde i strøket her. Vi går bort på, forbi kaffebrenneriet. Da har de en gjenglemt portstolpe.